Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny episode av Nelly blir sunn. Som dere ser i titelen, så skal jeg begi meg ut på en challenge jeg gjorde på kanalen for et par år siden. En video som gikk veldig bra på kanalen min, og en video som gikk veldig bra for meg. Jeg ble jo ganske mye sterkere og sunnere av de 3 ukene som jeg trente. Og jeg har på en måte i flere måneder nå villet gjøre det igjen, men så har jeg følt at jeg ikke har nok motivasjon eller fokus til den type trening. Så jeg starter denne videoen her med at jeg egentlig ikke har noen planer om å gjøre det, men etter et par dager så får jeg hodet på rett kjør. Tights.no er som vanlig samarbeidspartneren til Nelly blir sunn-videoene mine, noe jeg er så takknemlig for. Kodene jeg har der, elsker dere, de er så bra. Som vanlig så er ikke koden min Nelly en kode som gir en viss type rabatt, men det er en kode du kan bruke på alle slags mulige ting nesten på hele nettsiden. Den gir 15% noen steder, og så gir den 40% noen andre steder. Så dere må bare prøve dere fram og se hvor koden fungerer best. En ting jeg bare må si kjapt, på veldig mange av deres sett så er det allerede en kode fra før, men hvis dere fjerner den koden og heller skriver inn min kode Nelly, så gir den større rabatt. For eksempel på en Bumpro Tights så kostet den egentlig 4,99, men med Tightsen kode så kostet den 2,40, men med koden min så koster Tightsen bare 165 kroner. Så det er noen gode deals med den koden min. Selv om jeg nevner dette her i hver intro, så spør dere fremdeles, men alt jeg bruker i hele serien er av Tights.no. Og fra dag til dag, når jeg bruker forskjellige typer sett, så kommer jeg til å skrive hva det settet heter, og hva det koster med min kode. Men det var bare en veldig kjapp intro, og videoen er veldig lang. Jeg har slitt veldig med å korte den ned. Men jeg håper dere liker den, og jeg håper dere finner motivasjon. Som dere ser, så er dette video 1 av 3, sånn at det kommer til å komme 2 videoer til av denne challengen her, fordi den varer i 3 uker. Enjoy! Håper dere liker videoen, og så snakkes vi igjen på mandag med en ny Nelly blir sunn og Get Fit Challenge. Bye! God morgen, holdt jeg på å si. Klokka er 12 eller noe. Og velkommen til en ny episode med Nelly blir sunn. I dag så var det så gysla fint vær, så jeg tenkte jeg skulle ut og bruke første dagen på å jogge. Som vanlig så har det gått et par uker siden jeg trente sist. Og det er fordi at jeg synes det er så vanskelig å holde meg selvmotivert. Men plutselig får jeg et kick, og da må jeg bare swoop, og så ta på meg sko og løpe ut. Det er jo helt California vibes her. Så jeg tenkte jeg skulle finne den parken som jeg trente i den aller første videoen. Siden vi så hverandre sist, i Nelly blir sunn, så har ting forandret seg litt. Så lenge jeg kan huske, sånn bortsett fra de 3 siste årene, så har jeg hatt veldig dårlig matlyst. Eller sånn, jeg har ikke hatt dårlig matlyst, men jeg har spist veldig lite når jeg først spiser. Og når jeg slutta på p-pillene mine, så kom det tilbake igjen. Så jeg vet ikke om det er at hormonene gjorde meg sulten. Dere skjønner hva jeg mener. Så jeg har gått ned noen kilo. Fordi når jeg la ut et bilde for ikke så lenge siden, så var det noen som sa, å, jeg ser treningen fungerer. Du har gått ned i vekt. For det første så synes jeg det er veldig sårbart at noen kommenterer på noens vekt. Fordi vi er veldig personlige, og noe for veldig mange er vanskelig å styre. Så ikke gjør det. Men jeg ville bare si fra om at det lille jeg gjør med treningen får ikke meg til å gå ned i vekt. Det som har gjort at jeg har gått ned i vekt er fordi jeg har spist mindre, fordi jeg har hatt dårligere matlyst. Men jeg spiser jo sunt, og jeg spiser ting med masse næring. Jeg ville bare si det. Ok? Jeg klarer å løpe i maks 3 minutter, og så er jeg helt gone. Men jeg har lyst til å prøve meg på den her, fordi jeg har elendige armmuskler, altså eller biceps, eller pain is temporary. Fikk jo alle se det, men så er det sånn, skal man gi opp? Nei, men jeg blir jo ikke sterk av å bare prøve dette. Det kommer ut til å ta drit lang tid. Hvorfor gidder jeg en gang å prøve meg? Men rett frem her så kommer vi til båthavna. Alle de spreker på å jobbe forbi meg. Så er det en ny skjeve på. Der står det masse barn. Det er noen bursdager. Jeg driver og snakker om at jeg akkurat har skjeve meg. Det er veldig inappropriate da. Jo, det jeg skulle si var at jeg har akkurat skjeve meg på tissen. Så når jeg er ute i varmen og jeg svetter, så klør det. Jeg kan jo ikke drive og klø meg på tissen ute blant folk. Eller jeg kan, men da ser jo folk rart meg. Nå elsker jeg å leve. Nå elsker jeg skikkelig å leve. Se her da.
Det er ikke mer som skal til, liksom. Veldig deilig å skrike. Litt lyst til å gjøre det igjen. Det finnes mye rare folk i Oslo. Jeg kan ikke være en av dem. Og har egentlig veldig lyst til å sitte der litt til, men egentlig ganske mye lenger, for det var så digg med den der friske brisen. Og jeg bare levde så sinnssykt, og var varm, og bare satt sånn her til den låta her. I'm still holding on to everything that's dead and gone. Men jeg måtte gå nå, fordi jeg begynner å bli solbrent. Ja, da har jeg kommet hjem, og... Se skjellet mitt. Ah! Oh my god! Nå har jeg funnet nye sånne her, så skal vi se om push-ups-en min, for det går jeg opp da. Ok. Oi, så kort det er igjen! Det må være push-ups-en her! Litt lenger. Nå har vi bare opp og ned. God morgen. Nå er klokka sånn 11:15, og jeg er på vei fra kjæresten min hjem. Jeg har litt planer om trenings når jeg kommer hjem. I går og på lørdag så hadde jeg fri fra trening, men på fredag så stakk jeg og kjæresten min ut for å gå en tur. Men i dag så tenkte jeg at jeg skulle ta noen styrkeøkter. Frokost. Jeg er veldig dårlig på å spise frokost. Så i dag så tenkte jeg at jeg skulle liksom kjøpe litt ingredienser sånn at jeg har salat, frokost, slash lunsj flere dager på rad. 250 kroner for den kyllingboksen her. Hvorfor er kylling så jævlig dyrt i Norge? Jeg skjønner ikke. Det er 1400 gram da. Jeg har også hvite bønner og røde linser. Så jeg er litt sånn, skal jeg bare lage en hel av blanding og alt det greiene her, og så bare putte opp kylling? Eller, for jeg tror ikke bønner blir dårlig. Hallo! Hallo, jeg har kjøpt frokost. Jeg også. Hva har du kjøpt? Litt kontraster. Ja. Den så veldig god ut da. Vi snakker ekte kjærlighet. Det er faktisk ingen kjærlighet. Du får mer fra enn en pizza. Nei, det er sant. Du får mer kjærlighet her enn fra mennesker. Ja. Hvertfall jeg. Ok, så det er noen middager her da. Det ble 1, 2, 3, 7. Og det er en bra deal. Så putter vi det i fryseren. Og så må jeg begynne å koke pasta. Og da har jeg det her. Thank you.
by a story. Men her har dere da mitt problem. Altså til og med en fucking pastasalat blir alt for meget. Dette skulle liksom, jeg tok litt av hver for å lage en digg salat. Og likevel så blir det alt for mye. Her kunne jeg godt ta den avokado oppi også forresten. Ta et litt oppi en asjett, og så vil jeg bare sette bollen med plastikk over inn i kjøleskapet nå. Så har jeg jo lunsj i morgen også. Og. Dressingen jeg har valgt å gå for er den beste som finnes i hele verden, og det er den her. Balsamico. Den er så syrlig og så god. Det jeg skulle ønske jeg gjorde helt i starten av den serien her, var å teste meg på innsiden. Hvordan er det jeg ser på innsiden? Hvor gammel er jeg på innsiden? Samtidig så at jeg nesten er litt glad for at jeg ikke har gjort det, fordi jeg hadde jo fått helt helseangst, fordi jeg vet jo at ikke det er, har vært bra. Kroppen min responderer jo veldig bra på at jeg har startet på et nytt kosthold, og at jeg ikke spiser så svære porsjoner som det jeg alltid har gjort, fordi jeg bare var umettelig, liksom. Jeg føler meg jo mye friskere, mye freshere. Så maten er jo på en måte det som forandrer fettprosenten inni kroppen, og hvordan jeg ser ut på utsiden. Og så har vi treningen. For inn i hodet min. Jeg var veldig sugen på å heller stikke opp på sånn og jogge. Men jeg har, altså, jeg tør ikke ta T-banen, så da må du bare bli hjemme i dag. Så jeg vet ikke, for dere som følger meg, er det noen som vet om det har noe å si? Den her styrketreningen som jeg driver med. Fordi jeg gjør det så uregelmessig. For jeg husker at da jeg drev med treningen for fullt for noen år siden, og hadde PT og var på Fresh Fitness, var det jeg bare trente på. Og da husker jeg jo PT-en min sa at du er nødt til å være her i hvert fall tre eller fire ganger i uka for å på en måte få litt resultater da. Og så kommer det an på hva slags resultater er det man ønsker seg. Men jeg savner da jeg gjorde den her challengen for noen år siden, hvor jeg prøvde å bli fit på 2 uker. Jeg tror jeg brukte 20 dager eller noe sånt, så det var jo ikke 3 uker da. Fordi da presset jeg virkelig meg selv til å ta et sånt program i 2 uker. Og gjorde det hver dag, og jeg tok det dødsseriøst. Venner av meg dro på kino, jeg ble igjen og gjorde treningsøvelser. Jeg savner den Nelly der som var så ekstremt committet. Her kommer det som er feil med meg. Jeg er sånn, ok, i dag så har jeg middag som jeg skal opp i kveld med foreldrene, kjæresten min og liksom familien der. I morgen så får jeg en pakke mellom 17:30 og 19:30, og da burde jeg ikke være... Fordi da må jeg være inne i det hvis jeg først skal være inne i det. Og på onsdag, så skal jeg på Tusenfryd sammen med fosterbroren min og fosterfaren min. Så da kan jeg heller ikke trene. Sånn tenker jeg. Og det er sånn, det er jo bare å trene 1 time om dagen. Så er du liksom, da er du ferdig 1 time om dagen. Jeg ligger jo 12 timer om dagen i senga. Men det er der jeg vet at jeg skal noe annet den dagen. Så er det det jeg på en måte bygger opp den helvetes energien min til å klare. Og da går treningen bort. Dette kalles jo ADHD-paralyse. Og for de som ikke har hørt om det, google litt. Altså, det skiller mitt fra torsene. Jeg bare vet ikke hvor jeg skal starte. Det er det som er så sykt vanskelig. Jeg kan i hvert fall starte med å si at det er min favoritttreningstøy. Det er noe jeg vet, i hvert fall. Og jeg synes den er så fin bak her. It's very fine! Forrige gang jeg hadde den Get Fit-challengen på 2 uker, så ble jeg jo sterkere. Jeg fikk tydeligere abs ganske fort og sånn, og det var supermotiverende. Men jeg føler meg som en helt annen person, og det har bare gått 2 år. Jeg må jo bare bestemme meg for å gjøre det. Jeg må finne det positive ved å trene som jeg. Det er jo bare å starte, Nelly. Det er kanskje lett å tenke. Og det er jo for så vidt det her i praksis. Jeg mister motivasjon bare å ikke vite hva slags program jeg skal begynne med. Men for at den følelsen går over, så er det jo bare å søke opp. Men da må jeg hente dataen ut fra sekken. Og for å gjøre det, så må jeg reise meg fra en posisjon som er veldig god. Altså, ja. Dette skal jo ADHD-medisinen min hjelpe meg med å holde en og en tanke. Jeg liker jo Chloe ting. Og grunnen til at jeg liker henne er fordi at det er så oversiktlig. Nå har det kommet en ny challenge fra henne. Som heter 2022 Summer Shred Challenge. Og jeg har jo gjort en lignende, bare at det var 2021. Så denne her går over, og det er nye videoer. Det gjør meg litt motivert. 1, 2, 3. Det vil si hvis jeg tar den i dag, mandag, tirsdag, onsdag, så har jeg fri på torsdag. Trener fredag, lørdag, fri på søndag. 21 dager! Åja, det er 3 uker. Ok, men da tar vi 1 uke av gangen, og så poster jeg 3 uker.
Nelly blir sunn med uke 1, 2 og 3. Skal vi gjøre det sånn? At nå så prøver jeg meg på den ene uka her, og så poster jeg den videoen. Og så hører jeg hva dere syns, som dere har noe å si, og så begynner jeg rett på mandagen igjen. Siden det er mandag i dag, så passer jo det bra at jeg starter nå. Vi prøver, og jeg skal prøve å ikke være hard mot meg selv, men samtidig så skal jeg prøve å være litt hard mot meg selv, fordi jeg har lyst til å få det til. Jeg har så lyst til å få det til. Så det jeg skal gjøre i dag egentlig er bare to videoer. Det er jo warm-up og cool-down som hun alltid har. Så de to videoene det står at jeg da skal starte med er full body. Det er sånn high intensive training. Og så er det en video som heter sexy abs. Jeg kan linke til workout-programmet under her. Og så får dere slenge dere på. Ja, rommet mitt er rotet, men det er det alltid. Da starter vi. Å vrikke beinet i utgangspunktet, men jeg vrikket det så jævlig for en måned siden at jeg er veldig sikker på at noe var brekt inn i der. Jeg har følt meg så bra de siste ukene, men en liten dritt, det var en kjempeliten dritt til meg. Fuck jo opp hele foten. Når jeg skulle prøve å trene i en uke, da hadde jeg jo ingen motivasjon, og det var flere ting å hoppe over. Her var det én øvelse å hoppe over. Da har vi video nummer to som heter Get Sexy Abs. 10 minutes intense ab workout. Great! Jeg skulle ønske hyperfokusen min var trening. De med ADHD vet hva hyperfokus er, men hyperfokus basically er at du blir veldig, veldig opphengt i noe. Før jeg begynte å trene, så fant jeg ut av hvor mye kalorier det er per 100 gram. Altså i mel, pasta, ris, lammekjøtt, svin. Det kunne alt, liksom. Ok, da går vi videre. Tom for strøm i sted, så jeg bytte til et annet som også var tom for strøm, og så bytte jeg til et tredje som også var tom for strøm.
herregud, er det mulig? Så jeg måtte ta kamera på mobilen til slutt, men skal vi se hva jeg skal gjøre i morgen da? Da er det booter. God morgen. Kan jeg si god morgen? Klokka er 1:15. Jeg skulle jo trene før møtet med Egmont i dag. Jeg sov veldig dårlig, eller jeg sov ikke så veldig dårlig, men jeg sovna veldig, veldig sent, så jeg klarte ikke. Men nå skal jeg trene, eller før det, som jeg spiser, jeg ikke spiste i dag. Dårlig matrutiner. Men jeg er så stiv. Det er ikke noe sjokk. Jeg visste det kom til å bli stiv, men det er sånn der, det gjør liksom vondt å sette seg på do, for at du må liksom... Så jeg er veldig nysgjerrig på hvordan den booty-dagen her kommer til å være. Men jeg regner med at Chloe vet at folk blir stive, ikke setter opp en revva plan. Åh, sånn som squats for eksempel. Kommer jo ikke til å gå. Men så har jeg mer vondt i den rumpeballen enn i den. Så vil si at jeg har trent mer høyre rumpeballe. Jeg tenker at... Oi! Åh, det kjøleskapet her. Det er alt for kaldt, så det har kommet sånn... Nei, dere ser det ikke, men det har kommet rim på siden her. Men salaten har holdt seg bra. Det liker vi. Det her er... What? Det har jo fryst helt. Pastaen er jo... Jeg har litt kylling og løk. Ja. Nå spiser jeg det her, og så begynner jeg å trene litt. Ok, dag... Jeg skal gjøre rumpeøvelser i dag. Det er to videoer. Cirka like lang tid som i går. Perky butt og booty and legs. Så det er to rumpevideoer, og så i den ene rumpevideoen så er det også legger. Men vi starter først med rumpe. Perky butt! Let's go! Hallo! I dag så er det torsdag, og ikke onsdag.
For dere så var jo i går tirsdag, men jeg sa jo at jeg skulle på Tusenfryd på onsdagen. Vi dro fra meg klokka 10. Vi var på Tusenfryd fram til klokka 6, altså. Med en gutt på 9 år. Det var veldig hyggelig, men det toppa. Og når vi dro tilbake fra Tusenfryd, så skulle Tor Olav, fosterfaren min, hente noen greier oppe på Grorud. Og så skulle vi ned til sentrum fordi vi skulle spise middag sammen med kjæresten min. Og der tok det jo en time før vi fikk maten. Og så satt vi der en time til, spiste, skravla litt, og så dro jeg til kjæresten min og så litt TV. Og så var jeg hjemme igjen her 11:30. Sånn at det liksom fantes ikke noe tid. Man skal ha 2 hviledager i uka, i hvert fall den første uka. Og den uka her er det jo egentlig torsdag og søndag. Men siden jeg tok den hviledagen i går, så kommer jeg til å trene i dag istedenfor. Men jeg skal sjekke hva slags video vi skal gjøre i dag. Full body, high intensive training, det jeg gjorde på dag 1. Og så skal vi gjøre en video jeg ikke har gjort enda, som heter upper body and core. Den har jeg gjort tidligere i andre videoer da, men. Og så get sexy abs, den gjorde vi også på mandag. Så de 3, det har vært så rotete her. Og jeg har vært sånn her, jeg har så lyst til å bare rydde hele rommet. Fordi at, jeg vet ikke, noen ganger så får man jo det kicket av å rydde rommet. Men jeg kunne ikke gjøre det. Fordi da bruker jeg på energien min på å gjøre det, og så klarer jeg ikke å trene. Så jeg gotta choose on a limit. Jeg må alltid velge hva som tar energi. Og så må jeg ta det andre etterpå. Men det jeg gleder meg mest til med den dagen her, er å kunne ta meg en dusj. Ikke ta meg en dusj, men å vaske håret. Ta meg en dusj har jeg gjort hver gang, men jeg må ta meg en ordentlig grunnig vaske håret. Og det er fordi at det er ikke bra å vaske håret hver eneste dag. Og jeg vet at jeg har spurt dere om det her tidligere. Hva gjør dere som trener hver dag, men som ikke vil vaske håret hver dag? Og da er det liksom bare tørr sjampo, liksom. Ja, så det blir veldig greasy til slutt. Så etter treningen, før dagen jeg har fri, så skal jeg alltid vaske håret. Og nå må jeg på do. Sånn! Da er det bare å starte, da. There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you, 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 you. Jeg glemte å ta alle hånden sin min dag. Klokka 3. Hvor er den i det hele tatt? What? Her. Er det noe vits, liksom? I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live, cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you, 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 you. Det er en dårlig motivasjonsdag. Jeg er ferdig med videoen, det er første hvertfall. Så neste video er upper core and body. Den har jeg ikke... Nei, upper body and core heter den. I'm not afraid to love, not afraid to love you. I will tell them what I'm feeling forevermore. I don't care about the feelings, not anymore. So let's show them that love is pure. No matter who it's for, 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 for. For det er jo så varmt her. Jeg hopper videre til neste video, jeg. Get sexy abs. It's a new beginning and a better life. It's a dancing underneath the disco light. They can try but they can never take me down. Cause I'm not afraid. Jeg kom halvveis, men jeg orker ikke mer. Det er en skikkelig dårlig drittdag, men jeg prøvde i hvert fall.
Så, da er Friends på TV-en. Frokosten er laget, og håret og jenta er dusja. Det var veldig deilig. Frokosten begynner klokka 16.10. Nå får man bedre spiserutiner, altså. Klokka er 21.58, og jeg har enda ikke spist middag. Men nå har jeg vært og handlet meg et nøtteskall. Jeg går alltid inn på en butikk uten en kurv, hvis jeg på en måte ikke har skrevet en handleliste, for jeg skal bare ha en melk og en suppe. Ikke sant? Og så kommer man ut med varer til 650 kroner. Det skjer. Det er ikke så veldig mye spennende. Det er melk, poteter. Men folk sa at jeg skulle fortsette med å vise hva jeg kjøper av mat og sånt. Det er derfor jeg gjør det. De her, det er den beste leverposteien i verden. Den grove varianten. Jeg synes den smaker som baconpostei, liksom. Grillpølser, god og mager. Det er faktisk nesten 100 kalorier forskjell fra den her og den andre greia. Og så tenker jeg at når det smaker det samme, så gjør det ingenting om jeg går ned i kalorier. Kesam. Elsker kesam, bruker kesam i stedet for creme fraiche noen ganger også. Det funker å varme opp denne her også. Mye billigere, mye mindre fett. Og så har jeg gått, litt berserk på ferdigmaten. Jeg har kjøpt en del supper. Lofoten fiskesuppe, bergensk fiskesuppe, kremet blomkålisuppe. Blomkåli? Blomkålsuppe. Kremet blomkål og brokkolisuppe. Tomatpølsegryte. Lurer på om jeg skal ha den her til middag. Amerikansk gryte. Grønnsakssuppe, den skal jeg også hakke opp pølser og ha i. Jeg har kjøpt brun lapskaus, det her er bare drittmat, men i perioder hvor jeg ikke orker å lage mat, så er det her veldig digg å bare ha masse, ikke sant? Dette er det beste jeg kan få, sammen med spagetti og brunost i den sausen her. Jeg vokste opp med det, fikk det da jeg var liten hos bestemoren min. Elsker. Så jeg har kjøpt 4 nudelpakker. Cheddar, fordi jeg elsker cheddar, og så var det 2,49, så da kjøpte jeg 2. Og så de beste yoghurtene i verden er disse her. Den her er med bringebær og limonade, eller limonade, og det her er blåbær. Jeg så det hadde kommet en ny nå med kokos og ananas. Turte ikke kjøpe den. Og så kjøpte jeg lumper, fordi siden jeg kjøpte pølser, så kjøpte jeg også pølsene var jo egentlig til disse suppene. Jeg kjøpte lumper i tilfellet jeg hadde lyst på bare pøls i lumpen da, liksom. Veldig enkelt! Så ja. Glemmer vi den? Grunnen til at jeg ikke er så flink til å spise middag, er fordi jeg er ikke så mye ute av huset. Og når jeg er her alene, nå har jo Mathilde bortreist i en lang stund, fordi hun er på sånn båtferieting, med en kompis av seg som skal svømme fra Oslo til Bergen, så hun er jo borte i 6 uker på havet, og Markus jobber jo veldig mye, så tør ikke jeg gå på butikken alene. Men nå skulle Markus på jobb, så vi gikk samtidig, sånn at jeg klarte å gå dit selv, gå dit med han, og så ja, gå hjem igjen selv. Nå babler jeg, ja. Før jeg ikke går på butikken, så blir det liksom ikke noe middag på meg heller. Så det går ofte i polarbrød, dessverre. Men ja, nå har jeg masse middager fremover. Å nei, for de som lurer på om jeg spør kjæresten min og sånne ting, så gjør jeg ikke det. Hvis han skal litt, så kan jeg be han om å ta med noe på veien. Men ellers så liker jeg å på en måte ikke bry folk. Ok, da lager jeg litt middag. God morgen. Det ble pølsegryte i går. Nam, nam, nam. Og så hadde jeg oppi litt makaroni. Det var faktisk veldig gøtt. Åh, jeg har så lyst til å bare ta tak i det rommet her og rydde. Men jeg vet at så fort jeg begynner å rydde, så får jeg lyst til å rydde alt, ikke sant? Og da har jeg ikke energi når jeg vil trene, eller jeg vil trene nå. Av en eller annen grunn, så har jeg synlig en liten 2-pack her. Om det bare er fordi jeg er tynn i midjen, eller om det er fordi jeg faktisk har muskler her, det vet jeg ikke. Den har jo ikke vært der alltid, så noe har jo skjedd i hvert fall. Og det er litt gøy, eller det er veldig gøy, for det er akkurat den type personen jeg vil se ut som. En trent person. I morgen så skal kjæresten min møte en kompis eller noe sånt, tror jeg. Da får jeg tid til å trene. Og på søndag har jeg fri. Så da er det jo faktisk bare i dag og i morgen igjen. Og så er jeg ferdig med første uka i challengen. Det føles overraskende greit enn så lenge. Og bedre enn jeg trodde. Men som sagt, jeg er ikke ferdig i dag. Jeg har heller ikke tatt i morgendagens økt. Så jeg skal ikke si noe for sikkert. Men nå må vi gå og trene. Skal vi se, hva skal vi gjøre i dag? Clothing. Perfect butt. Igjen, vi skal gjøre 3 videoer. Perfect butt. Lower body burn. Og så skal vi gjøre get sexy abs. I morgen er det bare 2 videoer, og så er vi ferdig. Så det blir digg. Det er bare å begynne å sette i gang, da. For faen.
pause i en halvtime, fordi jeg ble veldig kvalm, og så tenkte jeg bare sette meg ned og bare slapper av litt. Og så plutselig fikk jeg en melding på Snap, så nå har jeg sett boka di, eller hørt boka di på Storytel. Og jeg bare sånn, åh, så koselig. Og så gikk jeg bare, så lastet jeg ned Storytel, og så har jeg sånn over 350 anmeldelser, 4,3 i gjennomsnitt, tror jeg, stjerner. Og så ble jeg bare sittende og lese alle anmeldelsene, og det var folk som mente at boka burde være i pensum i skolen. Det var sånn godt voksne mennesker som var sånn, flott, punktum. Denne kommer nok til gode for ungdommen, punktum. Jeg synes det er gøy å se mennesker jeg på en måte ikke har skrevet til, også ha utnyttet boka, da, om du skjønner. Jeg bare forventer aldri at noen liker det jeg gjør, så jeg blir så overrasket når jeg ser at det er liksom 350 stykker som har gitt meg en rating. Jeg har jo hatt lyst til å skrive den boka her siden jeg flyttet fra mamma, så jeg, det er jo en barndomsdrøm som går i oppfyllelse for meg. Ok! Men jeg har vært våken siden 8. Jeg våkna en time siden og lå på TikTok. Så prøvde jeg å sove, fikk ikke til å sove. Og så tenkte jeg, ja, ja, får vel skru på Friends da. Og så har jeg ryddet litt, og så har jeg sendt litt pakker med Thais. Jeg skal jo flytte om ikke så lenge, så jeg har lagt ut veldig mye på Thais. Så stikk inn og sjekk der om det er noe dere har lyst på. Og så har jeg prøvd å finne motivasjon til ukens siste treningsøkt. Dette er så fint, dette setet. Det finnes jo også lange tights. Men på sommeren så er jeg veldig fan av de shortsene. Jeg spiste et polarbrød da jeg våkna. Og så er jeg litt sulten igjen, så jeg tok musli igjen sånn her oppe.
fascinert. Det er ukas siste trening, og jeg synes at uka har gått relativt greit egentlig. Det har ikke vært noen sånn kjempehinder for meg. Jeg vil få det beste resultatet som mulig etter disse tre ukene. Og da kan jeg ikke gjøre ting halvferdig hele tiden. Jeg kommer jo til å på en måte trene fordi jeg synes at det er gøy, og fordi det er bra for kroppen og sånn og sånn. Men jeg vil jo også trene for å utfordre meg selv. Sånn som det er jo enkelte dager man ikke er så gira, men så kommer man i gang, og så blir det lettere. Og nå som jeg ikke jobber i barnehagen hele juli, fordi barnehagen har sommerferie, så er det viktig for meg at jeg har ting å gjøre. Det er to videoer som jeg skal gjøre i dag, som heter Full Body. Den har jeg vel gjort. Ja, den har jeg gjort to ganger allerede, og så skal jeg gjøre en annen som heter, og det er den High Intensive Training. Og den andre heter Full Body 20 Minutes No Jumping. Kameraet her gikk tom for strøm. Speilrefleksen hadde ikke strøm. Så jeg prøvde først å la kameraet liksom lade litt. Men mistet totalt motivasjon og kom veldig ut av det. Så jeg valgte heller å stikke på normal og kjøpe shampoo og balsam. For det forsvinner ekstra fort da når man bor med flere. Men det var i hvert fall første uka. Gjerne kom med forslag til hva dere ønsker jeg kan gjøre annerledes neste uke, eller hva jeg skal gjøre mer av, eller mindre av, eller jeg vet at dere vil ha mer av matlaging og mathandling, men jeg er veldig sjeldent på butikken, fordi jeg er ikke noen fan, og jeg filmer ikke mye middager, sånn som i går så var jeg og kjæresten min på en restaurant og spiste middag, eller middag, det var vel mer et lunsjsted, så da spiste jeg en sånn spekeskinketallerken. Så jeg går fra en dag hvor jeg handler inn alt dette og har kjempemotivasjon for at dette skal jeg gjøre hele uka, til at jeg gjør det bare en dag og rester på dag to. Det er jo to uker til. Jeg gleder meg og gruer meg. Jeg håper jeg klarer å holde opp med motivasjonen. Jeg merker at jeg har veldig vondt i lårene. Jeg er ikke stiv i det hele tatt. Jeg merker ingenting når jeg liksom gjør sånn her. Men det er når jeg går ned i en squat for eksempel, så gjør det dritvondt opp på lårene som om de er skikkelig ømme. Og det er, ja, jeg har jo kjørt de hardt denne uka her, så det er ikke så rart. Men jeg var så redd for at jeg skadet meg, for det gjorde jeg jo sist gang jeg drev med den challengen her. Da fikk jeg jo kneskader, så jeg prøver liksom å bruke tid på å gjøre øvelsen riktig og sånn, men ja, for 15. gang, takk for at dere så på videoen. Vi snakkes på mandag igjen. Jeg kommer til å publisere en video før det, selvfølgelig, men i den serien her. Jo, hvis dere gjorde det, husk å gi den tommel opp. Og så snakkes vi igjen på mandag. Ha det!